Fylket jeg liker, Lourdes i Frankrike. Og jeg har vært mange ganger, og til og med 6 ganger med en gammel norsk dame. Og det var bra. For meg er det vel først og fremst Nidaros, som er stedet hvor helt fra middelalderen og alle pilgrimsledene fører opp dit. Jeg var nylig oppe ved Koppang øverst i Østerdalen, og den hellige Birgitta, hun kom fra Sverige og gikk akkurat den veien til Nidaros. Og ellers er det jo over Dovre da, som er den spektakulære veien. Så jeg ville anbefale Trondheim og Stiklestad. Til det spørsmålet er det jo bare å si at Gud manifesterer seg hele tiden. Og akkurat om sommeren er det jo til å ta og føle på nesten, i og med at vekstene vokser mirakuløst. Selv om det er i samme jord, så gir de forskjellige slags blomster og forskjellige slags frukt. Så det er tydelig at skaperen har en plan med det hele. Så simpelt hen å åpne øynene og se det som omgir oss, da ser man mirakelet. Og her hvor jeg bor, så er Fråneparken like ved siden av. Og der er parkvesene veldig flinke. Så det er nye blomster hver gang noe er blomstret av. Så det er mye å fryde seg over og mye å legge merke til. Jeg er for gammel til å nyte en sommerdag. Jeg sover gjerne, og solen går, og solen går ned, og jeg sover fremdeles på fridagene. Ja, det er slutt med å nyde sommerdager. Det er ikke trist. Jeg klarer det. Jeg trenger ikke. En perfekt sommerdag. Det bør jo være litt regn. I mai var det ikke nok regn, så magasinene ble tomme. Så man skal ikke bare ha sol hele tiden. Likevel så er det selvfølgelig en dag hvor du er fri og kan gå på skauen eller ut på bygda. Så er det deilig at det er fint vær. Så kanskje jeg skal si det så enkelt at en sommerdag med godt vær er det aller beste. Bok, så bøker, det er også bøker på fransk, og jeg leser bedre fransk enn norsk. Så det er en fin bok som jeg har fått nylig til jul på fransk, skrevet av en russisk mann om som trodde at han var av fransk familie, men han var adoptert. Og han beskriver hvordan det er å være halv fransk og halv russisk i Russland i de siste dagene. Det var en bok som kom ut i 1995, som heter Le Testament Français. Du, da er det faktisk to samtidige damer som skriver romaner. Den ene er fra Skottland og heter Ali Smith, og som har skrevet forskjellige ting, men akkurat nå er det en bok som heter
vår, en som heter sommer, en som heter høst og en som heter vinter. Og de vil jeg anbefale alle fire. Jeg har bare lest den ene foreløpig. Og den andre er en tysk dame som heter Jenny Erkenbeck. Og som selv om hun selv bare er 60 år, så klarer hun å formidle hele Tysklands historie fra før jernteppet, under jernteppet, da jernteppet falt. Og også de jødiske familiegjestene som kom fra østfra, og som ender med å slå seg ned i Berlin. Veldig få ord, og hun klarer å fortelle veldig mye med få ord. Jenny Erpenbeck. Den ene heter Aller Tage Abend, altså alle dagers ende. Og den andre heter Heimsuchen, som betyr hjemsøkelse, men som vel også betyr å søke seg et hjem.